Stavanger, the most beautiful city in the Det er fremdeles gladmatfestival i Stavanger, og i dag så blir det faktisk ganske bra vær. Det er fremdeles bløtt på bakken etter gårsdagens regnvær som satt en kraftig demper på gladmatfestivalen, men i dag så skal det ikke regne, og i morgen så skal det faktisk bli ganske bra. Det er godt at det hele avviklet før mandag, for det er ikke bra vær. Men dere får kose dere i dag og i morgen i Stavanger. Ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Her skal vi til stranden i Medellin og høre på Tour de France nest siste etappe. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk døde uten å vise det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.